Ja, velkommen til denne lille filmen om fordypning av realfag i leik og læring, med vekt på undring, kreativitet og bærekraft. Det er Signe Marie Hansen som snakker. Vi har altså valgt å ha vekt på de her tre stikkordene undring, kreativitet og bærekraft, og det er bærebjelkene våre som knytter fagene i fordypninga sammen. Og det vil vi gi dere en liten smakebit på nå. Vær så god. Felles presentasjonen som vi alle i fordypninga skal ha. Så vi ønsker jo velkommen til den. Og der vil dere også få vite mer om bachelorskrivinga og om arbeidskrav og eksamensform i denne fordypninga. Til slutt så vil jeg gjerne vise dere en liten eksamensfilm som en av studentene laget det første året vi hadde denne fordypninga. Med det så sier jeg takk for meg.